Hei, jeg heter Cecilie Dyrnes, og jeg har spilt inn kurset som heter MVA ved utleie av næringseiendom. I det kurset her så får du en gjennomgang av avgiftsreglene ved frivillig registrering i merverdiavgiftsregisteret for utleie av næringseiendom, ikke minst fokus på dokumentasjonskrav. Du får også praktiske eksempler, og du får også tips og råd i forhold til innhold i leiekontrakt, og hvordan man skal bedre sine rutiner for å sikre en gunstig avgiftshåndtering. Ønsker du en oppdatering på utleie av næringseiendom pluss praktiske tips, da det kurset nå for deg.